Og det nye Nasjonalmuseet skal speile og binde sammen vårt mangfoldige land. Og derfor vil jeg få lov å gratulere med dagen. Det nye Nasjonalmuseet blir et viktig kulturbygg for Norge. Det blir faktisk det største kunstmuseet i Norden. På vegne av Statsbygg, gratulerer med dagen. Nasjonalmuseets visjon lyder som følger. Vi skal skape nye generasjoner av kunstentusiaster. Grunnsteinen klar til å legges ned på byggeplassen. Det er en stor ære og glede for meg å be hennes majestet dronning Sonja og hennes kongelige høyhet kronprinsesse Mette Marit om å komme opp på scenen og berede grunnen for skrinet som skal legges ned på byggeplassen. Takk.